How are your Norwegian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En lærer lager en kake. Hva puttet læreren i den? I dag skal vi lage en kake. Først bland smør og sukker. Deretter tilsett to egg og bland dem godt. Tilsett mel og bland det lett. Sett den inn i ovnen og stek i 50 minutter. Det er det. Hva puttet læreren i den? En lærer lager en kake. Hva puttet læreren i den? I dag skal vi lage en kake. Først bland smør og sukker. Deretter tilsett to egg og bland dem godt. Tilsett mel og bland det lett. Sett den inn i ovnen og stek i 50 minutter. Det er det. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.